Ever Random. Jeg kan ikke se, hvor lenge vi har spilt inn. Tema for dagen. Jeg har ikke noen tema i dag. Nei, det tirsdag. Vi har dessverre ikke fått spilt inn et par dager nå. Nei, nå må jeg... Jeg må passe på at vi får... Ja, men i hvert fall, inn, vi har begynt å filme på en ny måte nå, for det ble dårlig lyd når vi hadde andre veien. Så er det stresset med å holde kamera. Ja. I dag begynte vi 12, tydeligvis. Jeg begynte klokka 8. Ja. Hvorfor gjorde du det? At jeg kom uten der også. Ok, Joakim dreit seg. Ja, rett og slett. Og i dag skal vi... Det er ikke godt i høyeste, da. Det er noen internasjonale dag eller noe sånt. Ja, noe sånt. Ja, noe med OD kanskje å gjøre. Operasjon i takse. Ja. 15 sekunder. Åh, shit. Det er sånn det jeg skal si. Ja, det er sinnssykt stress. Ja, nå er julebrus og stress er velkommen. Jeg har kjøpt den. Det er ikke jeg som har kjøpt den, da. Jeg er imot å kjøpe den. Nå må vi avslutte. Ja, det var sånn. Ha det fint. Takk for det, da.